dag, alle sammen. Det er meg, Kvinn her. Jeg la ut, som sagt, en video nå som kom ut her om dagen, eller i går, eller for års avgå når denne videoen her kommer ut. Og der sto at jeg ikke hadde mix å funke, da. Og da var jeg litt, som sagt, usikker på om jeg ville, som sagt, lage noe YouTube-videoer og sånne ting. Men som dere hører, så har jeg en mic, men det er fra webkameraen som jeg måtte se inn nå, da. Og den er veldig dårlig, så jeg vet ikke om jeg kommer til å lage noen videoer, men enn så lenge til jeg får med nyen, da, eventuelt. Og men jeg har faktisk tenkt å prøve å streame med webkameraet her, for jeg har jo sett gjennom å prøve å justere litt, da. Og slik at det blir noenlunde bra å få til streaming, så jeg kan i hvert fall eventuelt legge en link i begynnelsen. Og sånne ting. I hvert fall, det blir i hvert fall litt noe særlig video fra meg, som sagt. Kanskje en gang iblant, jeg vet ikke, avhengig av når denne linjen her er bra, eller hva det ikke synes. Ja, jeg vet at, som sagt, mikrolinjen er dårlig, så da blir det som det blir, som sagt. Ja, som sagt, jeg skal prøve å få streame litt da, med dårlig mic-lyden her. Men sånn er det, vet du. Men som sagt, da vet jeg ikke det at jeg får i hvert fall streame, i hvert fall. Så som sagt, jeg legger så sagt linken ned i en beskrivelsen, og da kan jeg ikke gå inn der og sjekke når dette er live, da, så. Takk for at du så på videoen her, og husk å trykke like hvis du liker videoen, eller abonner hvis du ikke har gjort det. Og kommenter hva du egentlig syns om lyden her som jeg har brukt herifra, da. Ja, som sagt, ser jeg at jeg er litt hektet på World of Warcraft, så vi prates. Ha det bra. Og før jeg går, så har jeg faktisk at eventuelt laget meg nye bilder som dere sikkert har sett nå, da, på Facebook, Instagram og de som har med på Steam og på Discord som jeg har, og ja, og alt det som jeg vet huset på å legge inn bildet, så kan jeg legge bildet blir ned der, da. Så samme velling, da, så dere ser den uansett. Jeg håper dere ikke liker den, altså. Da prates vi. Ha det bra.